Hey guys, nå blir det, faen, nå skal jeg åpne, der da. Nå blir det litt mornings vloggings, fordi vi ikke klarte å vlogge i går. Åh, vi gjorde det. På telefonen. Det er bare en video. God morgen! Nå er det. Er det 15. desember i dag? Hvor langt tar du det nå? Der er du! Åh, klarer jeg ikke å få med deg og meg samtidig. Da kan jeg gå, åh, ok. Så her, der er vi. Ja, nå har vi vært på party. Pipi, på med brillene og kjør på. Hun der, spy litt grann. Spy. Ikke bra. Kjedelig. Trynet mitt. Her var vi et annet lyse. God morgen. Jeg gleder ikke å se. Åh, nå driver han på meg min. Stå opp til gris, stå opp til gris, nå har du sovet lenge. Har du ikke hørt den sangen? Har du ikke hørt den sangen? Skru på noen ting. God dag, verden! Adjø! Nei, jeg gidder ikke det der. Nei, jeg gidder ikke. Du, nå popper du som bare juling her. Papin, takk for meg. I dag skal jeg hete Sverige, og det jeg skulle sies da var at jeg ikke fyller syk, men i natt, nei ikke natt, men klokka 7 på morgenen, så våkna jeg at jeg måtte spy. Ikke sånn, ja forresten, disclaimer, trigger warning, dere som ikke tåler spy, vet ikke, og en gang jeg fikk kjeft for at jeg ikke sa frem det, så... Ja, jeg måtte ikke spy sånn der at jeg hadde drukket spy, og jeg var full spy. Det var sånn, nå er det gærent i magen din, spy. Så jeg tror jeg satt på da sånn time til morgenen da, sånn frem og tilbake, fordi at jeg måtte bare spy. Og så når jeg fikk liksom gjort det den femte gangen eller noe, så gikk det bra, da fikk jeg sove. Og så har jeg mensen i tillegg, og dere som vet at jeg har veldig mye mensensmerter. Da ble det liksom dobbelt opp av et helvete. Skal jeg bare redigere ferdig årsakens vloggmes til i dag, før jeg blir hentet klokka 2:30. Nå har vi sittet i sånn 2 timer av redigert vloggmessen som er ute, ja, ute i går da, for dere. Og nå så må jeg kjappe meg fordi at jeg skal til Sverige og gjøre meg klar. Så det har jeg tenkt til nå faktisk, bli med meg og tiss litt av mens. Sånn, egentlig så pleier jeg ikke å bry meg så mye mensen, men jeg har så vonde smerter nå denne gangen. Ja, sorry, jeg tiss litt. Ja, nå er det faktisk så ille at jeg vurderte nesten å hente fram varmeputa mi. Eller sånn varmepute man har, som man legger sånn varmt vann i. Og så legger den på magen. Men jeg fant den ikke. For faen, jeg fant den. Jeg har alltid tanker om. Fun fact, dette har vært favorittparfumen min siden jeg gikk i 9. klasse eller noe. Fra DKNY, eller DKNY, eller hva faen. Det er den beste. It's the shit. Hei, hei, nå sitter vi i bilen. Så til Sverige. Vi skal hente Simon først på jobben. Ja, det er mitt favorittpar. Simon og Milda. Simon skal vlogge etterpå. Nå skal jeg sminke meg litt, fordi jeg ser ut som jeg har vært ute i går, og det var jeg ikke, så... Hei, nå har jeg sminket meg. This is a car look. Simon, kom da, Simon. Jeg liker når håret har vært krøllet til den første dagen. Nå er det sånn litt, bare litt krøllet til dagen på dagen. Hva er det heter sånne lange? Det er nissefar på taket. Masse barn. Hei, hei, nå er Simi her. Hei, hei. Hei, hei, hvordan har du det? Bra. Gleder du deg til Sverige? Milla, hva gjør du? Du, hallo. Du. Jeg elsker deg. Du skylder meg penger. Det gjør jeg ikke. Det var så koselig. Så hver gang du filmer meg, så må du legge Instagramen min på trynet. Filmer du det? Det sa hun. Ja, men jeg kan klippe det ut. Hei, nå er vi i Sverige. Jettebra. Tjene, hur mår du? Selv om jeg bare er med jenter, altså. Oi. Jeg kan vite. Nå kommer du til å ta hit kommentarer, mann. Ok, nå skal vi inn mot Nordby Hopping Center og kjøpe litt mat. Og så der. Kjempehåndelig. Inte noen ting annet. Svett i rumpa. Nå er jeg jettehungrig og har ikke gjetet frukost. Faen, nå kommer vi til to. Sverige, nå jævler. Nå skjer det. Hva er det for noe crazy slime i silver? Åh.
pre-made slam. Peppa Pig slime. Hvor faen kan du vite hva det koster for noen ting? 129. Da lager vi faen meg slim selv. Nå får vi teste det ut. Ja, alle sammen. Jeg er en kjent YouTuber i Norge. Vi er... Jeg vet. Det blir bare... Ja, vi får slutte å vlogge med film i butikken. Oi. Så står jeg at... Nei, ikke bra. Jeg kunne zoome jævlig bra. Nei. Nei, det er ikke fokus. Det er ikke fokus. Det er ikke fokus. Oh, liten turist ut og går her. Lukter godt da. Hvor stygg. Har du sånn mel inni? Kjemper du på den? Jeg kjøpte den alltid i Sverige. Ja. Begynner dere å lukte hva jeg lukter? Godteri. Ja, ok. Hvorfor ikke? Ja, og så hadde jeg... Ja, jeg hadde spist godteri på veien. På vei til Sverige? Ja, det lukter helt jævlig. På innom en butikk som heter Mus. Her alle er 18, så vi kan gå inn alle sammen. Jeg er 19. Hei, hei! Nå er vi på godteri-biten. Kjøpe litt juleskum og så... Ser sjokka ut nå. Det er rett takk, tømt nail. Oppe i kurven? Ja, det er den. Jordgubb. Jeg er litt litt sånn, så står du og rister på alt som vanlig. Skal jeg ta en Pepsi Max? Lime? Ginger? Husker du vi kjøpte limousinene? Du, helt ærlig? Ja, nei. Jeg føler meg veldig dum som går rundt med kamera. Kjempedum faktisk. Kjempedum. Et lite jokk på meg. Et lite jokk på deg. Du. Jeg blir jo helt lam av deg. Juice, sauce, little bit of dressing. Ice, wrist, little bit of flexing. Kan vi? Jeg er opptatt. Kan vi rømme? Jeg er opptatt. Vi rømmer. Jeg var veldig kjent på det. Vi venter. Vi er... Kom, spise pips. Fornøyd med han, Dan? Ja! Ok, hei. Nå har vi vært her. Ja, nå er vi ferdig. Deilig. Nå skal vi hjem. Vet ikke helt hva jeg skal gi. Hodet er tomt. Kortet er tomt. Rappen er tom. Tja, hva skal jeg si? Det har vært en flott dag. Jeg har egentlig ikke husket så mye av dagen. Hei, nå er jeg hjemme. Vent litt. Nå kan jeg vise deg litt sånn kjapt hva jeg har kjøpt. Det er sykt spennende. Kjøpte jeg to. Før kjøpte jeg to store aloe vera vann. Fordi det er sykt viktig. Og det er dritgodt. Så kjøpte jeg sånn sojamelk ting til å ha i kaffe. Fordi jeg liker veldig godt å ha mandelmelk i kaffen min. Så jeg tenker at den her skal til kaffe. Så da prøver vi for det. Så kjøpte jeg meg... C-vitamin brustabletter, fordi at jeg husker jeg brukte det før, og jeg vil prøve på nytt. Dette er sykt viktig. Snackspølse. En kjærlighet. Sure biler til lillebroren min, for det er det jeg liker best. Litt julesko, som jeg kan ha her når jeg får besøk. Så kjøpte jeg et klesplagg, fordi det var salg. Alltid. Fra Gina, og det var det. Jeg har ikke kjøpt så mye, fordi jeg må spare penger. Har veldig lyst til å kjøpe meg bil etter hvert, så... Nå så skal jeg egentlig bare gjerne sminke av litt sånn. Og så tror jeg jeg skal redigere etter det. Det er stress å begynne å gjøre det i morgen. Det er mye bedre å bare begynne nå. Ta-da! C-vitamin er klart. Tenkte jeg at jeg skulle vise dere hva jeg bruker når jeg tar av meg maska mi. Altså, denne var full nesten i går. Hva skjedde i går, egentlig? I hvert fall, jeg bruker den her. Med da nå må kjøpe ny og snart. Den fra Garnier. Den alle bruker. Bruker cotton pad, og så fjerner jeg sminka mi. Jeg er ikke noe flink til å fjerne sminka mi. Eller jo, jeg fjerner alltid sminka mi. Men jeg er ikke noe flink til å vaske ansiktet med masse produkter og liksom med ansiktsvask og sånn. Fordi for det første så synes jeg det er jævlig stress. For det andre så har jeg så liten vask.
vask at jeg får ikke huet mitt ned i vasken engang. Og sliter ikke jeg med kviser og sånt, så jeg veldig heldig med den delen. Når jeg fjerner alt nå, går jeg bare over igjen en rene for å fjerne alt sommer. Så det jeg gjør nå, at jeg går inn med tea tree water fra Lush. Og den er egentlig bare til å spraye ansiktet med, men siden jeg har VIP-eksempel, så vet jeg ikke om det er oljen. Så da bare sprayer jeg det på en cotton pad sånn her. Drar jeg det over som en vanlig toner. Så da går jeg over hele ansiktet. Der var det litt mer smink igjen. Pleier å jonglere litt mellom tre forskjellige produkter jeg tar på huden min når jeg skal legge meg. Så på natta, den første jeg kan bruke er Tea Tree sin Anti-Perfection Night Mask. Bruker den jeg har litt mer uren hud, eller litt mer sånn problemhud. Og så har jeg Glam Glow krem-maske, som er veldig god på fukt. Og så bruker jeg også denne fra The Body Shop, som er vitamin E sin nattmaske. Tar litt av den fra The Body Shop og bruker liksom kremen. Det er ikke noe god på noe hudpleie i det hele tatt, så kan judge for meg. Kan jeg da bruke nattmaska til The Body Shop etterpå. Og den er veldig morsom. Det er sånn, jeg tar den bare inn. Det lukter så sterkt, og det synes jeg er så deilig. Det var det jeg putta på i dag. Det er egentlig bare det jeg gjør når jeg legger meg. Så det er egentlig det jeg gjør med ansiktet mitt når jeg skal legge meg. Så hvis det var veldig interessant, så er det jo bare å fortelle meg det. Men jeg gjør ikke så sykt mye, fordi som sagt, jeg er veldig lat når det kommer til ansiktspleie. Nå skal jeg tisse, og så tenker jeg at jeg skal legge meg i senga, enten om jeg ser det på YouTube først, for å få litt motivasjon til å redigere nå, for det pleier å funke. Og så på klokka er det bare 10, så jeg har jo god tid på meg, for eventuelt jeg må legge meg. Jeg vet ikke helt hva som skjer i morgen, det er litt kjipt. Nå har jeg hatt ting som skjer hele tiden i helgen, eller egentlig hele uka. Eller jeg tror kanskje i morgen så begynner jeg å filme noen videoer som jeg kan poste etter vloggen så ferdig, sånn at jeg har det klart, så jeg ikke trenger å stresse med det etterpå. Let's go, peace!